Var den 12 kilo? 13 kilo. 13 kilo, ja. Ja, eller 13 kilo. Ja. Hva var den sluken, du? Det var... Rå? Råskjeier. Fra Alta. Fra Alta? Ja, og der har vært veldig mye fisk i år. Ja, de feide det. Ja. De har tatt veldig mange store. Ja, ja, de er så regel stor fisk. Neida, det var så... Var den tung å få opp? Ja, den var tung. Jeg har bare den tung å sitte. Nei. Kjempefløtt. Har du ofte fått sånne svære rugger som det der? Nei, det er ikke hvert fall å få det. Nei. Neida. Det er litt gøy. Ja. Den største har fått det på 18 kilo. 18, ja. Men det var en år siden det. Ja. Ta med en 12. Ja, ja. Fra 1-12. Ja, 1-12.